Han kan ikke føle beina sine, og han kan ikke se og ikke høre. Han tror ikke at han skal dø. Han kjenner jo fremdeles pulsen i halsen. Boka handler om tre gutter som verver seg til de norske styrkene i Afghanistan. Tarjei har et veldig press på seg. Han skal overta en gård, og når han drar til Afghanistan, så tenker han at dette blir deilig. Her slipper jeg å tenke selv. Den handler først og fremst om menneskeskjebner som griper i hverandre. Tilknytning og den tryggheten som ofte føles utrygg etter hvert. Valg har alltid en konsekvens.